Uff. Jeg er en hund, og jeg klarer å lukte veldig godt. Faktisk så kan jeg lukte om du har gjort en bomullom i buksa, eller om du har en, kanskje en sjokolade i lomma. Jeg har to øyne, så jeg kan se, og så har jeg to ører, så jeg kan høre. Har du forresten sett om mauren har øyne? Eller ører? Mauren har faktisk to øyne, og de kalles for fasettøyne. Fordi de er satt sammen av veldig, veldig, veldig mange bitte små øyne. Så i hvert øye så er det mange små øyer. Og det gjør at mauren kan se veldig bra. Maur kan også høre. Men vet du hva? De har også god luktesans. Akkurat sånn som meg. De skiller ut noen luktstoffer. Og vet du hva de stoffene heter? De heter feromoner. Kan du si det? Feromon. Feromon. Feromoner. Dette er et luktstoff som de spruter ut, og som de kan sprute ut for å markere hvor de andre kan gå for å finne maten som den mauren har funnet. Kanskje du kan lage en sånn sti som de andre barna i barnehagen kan gå for å finne en skatt som du har gjemt? Men du kan jo ikke lage feromoner da. Men kanskje du kan lage en annen sti med noen andre merker? Hva skulle du lage den stien altså, de merket hvor du hadde gått og hvor du hadde gjemt skatten? Kanskje du skal prøve å gjøre det? Det hadde vært litt gøy. Men da må du gjøre det sånn at det bare de du vil skal finne den stien da, eller den skatten. Kanskje ikke alle skal vite koden din? Sånn har mauren det også, skjønner du. Det er bare de maurene som er like som kan finne stien sin. Hvis det kommer en annen type maur, så kan ikke den lukte den stien. Og sånn holder de skatten sin hemmelig for de andre. Er ikke det kult? Feromoner, altså. Det er saken. Kunne nesten ønske at jeg skilte ut litt feromoner selv.